jeg kommet meg i bilen på vei til, til Lygna, vært på behandling. Nå jeg på å komme litt syk på veien, og det fine kjøreforhold, og klart å bruke 6 timer bil før man ja, skal komme frem og ta seg en joggetur, så se frem mot å komme frem og få gått mitt første senior Norgesmesterskap. Det blir rått. Det var sannelig en rev, så det det litt av hvert man møter på en biltur til, til Lygna, men det var sjukt kult. Jeg har aldri sett rev på egen hånd før jeg bare skjedde på TV, så det var stilig. Da har vi kommet på plass på Lygna. Levert skien min i traileren og fått det på plass. Så nå blir det å ja, komme seg på hotellet, spise litt, stikke ut og springe og legge seg og sove. Så det skjer frem til det nå etter en lang, lang, lang biltur. Ut og springe. Vært og lufta meg litt på morgenskvisten her, og selvfølgelig skjedde rev. Jeg har jo blitt revemannen også. Skjedde 4 rever på 3 dager, og det det jo et godt tegn, altså enten så blir det her revet, eller så blir det bra. Det vanskelig å si, men jeg girer på å gå fort i dag, og klar for å virkelig, virkelig gå i krigen, og kjempe med nebb og klør, og gå langt i kjelleren. Dagens mann, har du noe å si? Ja, jeg veldig stolt nå av Gudåsen. Mener du nå at vi favoritt for søndagens stafett? Ja. Da er jeg ferdig med 15 kilometer på Lygna. Andreplass er jo også bra. Var langt bak Didrik, men må ta med meg at jeg var gjorde et bra løp og startet i front og ja, gikk på, så nei, det mye bra å ta med seg fra dagen i dag. Spise litt middag før man skal ut og lufte seg litt igjen og ja, trene litt, så det er sånn dagene går når man skal gå skirenn, og da er man nødt til å få dagens skirenn ut av beina, for det kommer allerede et nytt skirenn i morgen, så det blir spennende. Sprintprolog. Førsteplass. Sjukt fornøyd. Det var traff bra i prologen og fikk skikkelig flyt på. Så nå venter kvartfinale om en par timer, og så får vi se. Det er bare å være offensiv og kjøre på, så blir det bra, tenker jeg.
dagens skirenn, og bedre artig seier, og kult å få til det nå på siste dag, min neste siste dag, vi skal gå NM, og nå er man tilbake på hotellrommet, og nå blir det godt å få slappe av skikkelig, og lade opp til søndagens stafett, så kult å få en seier på tampen, og ekstra kult å få med Tøgberg som er nummer tre her, og vise at vi gjør mye riktig på rekruttlaget.